spenningsforestilling, moran på høylys dag, med høyt politisk spill og med stor kapital som motspiller. Både lokale helter og Norges rikeste mann, Kjell Inge Røkke, får gjennomgå når vi setter blikket mot havet og norsk fiskeripolitikk. Ja, vi har gjort et dypdykk ned i materien og kommet opp med en fiskefase som både underholdende og opplysende. Vi denger løs på norsk fiskeripolitikk gjennom de siste 50 årene. Så kom og se på Blå Åker og bli både opplyst, glad og ikke minst mett.